I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du klipper i en video i Rush. Da må du finne fram til en video som du skal klippe med, og eksempelet mitt, den har jeg kalt tryllekunst. Så jeg går på pluss, og så går jeg på dine medier, og så finner jeg den fila som jeg har kalt trylle. Og så legger jeg den til, slik at den blir importert nå inn i redigeringslinja mi her nede. Hele prinsippet her er at jeg skal nå trylle bort en av kollegaene mine. Så han kommer til å stille seg bak et teppe, og så kommer han til å gå ut av teppet igjen. Men jeg skal på en måte late som om han faktisk befinner seg bak teppet. Så jeg gjør noe sånt nå, og gjør meg klar for å klippe. Og klippe, det gjør jeg ved å klikke på det ikonet her borte. Det betyr rett og slett klippe dette i to. Så hvis jeg går bortover her nå, så ser jeg videre at jeg ser at Ole forsvinner bort, og jeg skal akkurat ta vekk dette grønne pleddet. Så like før jeg tar den bort, så skal jeg ta et klipp til. Jeg går og trykker igjen på klipp. Da har vi plutselig nå fått tre klipp, for vi har dette lille mellomklippet og starten og slutten. Nå merker jeg mellomklippet, og så trykker jeg rett og slett bare på delete. Og nå forsvant denne delen. Og da skal det se ut på klippet, sånn som du ser nå. Fokus! Fokus! Filiokus! Da-da! Og der har jeg vist hvordan jeg tryllet bort Ole. Jeg kan legge på en titel her, hvis jeg måtte ønske det på videoen. Så hvis jeg for eksempel i starten, så trykker jeg på pluss her. Og så går jeg inn på grafikk. Og så finner jeg for eksempel en stjerne som jeg setter opp en dobbeltklikke på, og så får jeg den inn på skjermen, og som jeg drar meg litt inn i, og så skriver jeg trylle bort Ole her. Og da kan jeg velge å dra ut hvor langt den skal vare i forhold til om det passer inn eller ikke. Så jeg kan også plassere den rundt på skjermen ved å dra den rundt til der jeg måtte ønske. På denne måten, hvis jeg ønsker å forandre fargen, så går jeg bort her, og da har jeg muligheten til å velge en annen tekstfarve. Kanskje vi skulle velge svart, i og med at det var en hvit bakgrunn, så da sier jeg trylle bort Ole. Så den vil da bli vist i de første sekundene av filmen.